Vi har tatt turen til Gardermoen for å ønske velkommen hjem til Nesoddingen, som tok hele verden med storm da han vant Grand Prix i fjor. Vi snakker selvfølgelig om Alexander Rybak, og han lander om få snakser her på norsk jord. Og da blir det Swinging Home for Christmas for alvor. Jeg hadde aldri trodd at folk ville synes det var så bra. Takk. Hyggelig å se deg. Skjønt. Beklager forsinkelsen. Det må sånn være. Skal vi bevege oss nedover, eller? Ja. Er det, ja? Ja, ja, ja. Kanskje vi burde det? Ja, hvordan har reisen vært? Det har ikke vært så mye media og søkelys på deg, kanskje, Nei. Siste tiden. Nei, er ikke det deilig? Ja, deilig. Er ikke det deilig for alle, egentlig? Ja. For å få litt andre i fokus, liksom, med media. Jeg pleier det å være noen sånn kreditkortsellere. Oh, ja. Så først sier til meg at de ikke likte den forrige sangen min, og så vil de selge kreditkortet. Ironisk nok. Ja, men man må jo regne med det. Det er vel en del av pakka. På godt og vondt. Det er liksom ikke den berømmelsen man får, da. Å være så flink. Nei, men man skal... Det viktigste for meg er at jeg ikke støter noen, da. At jeg ikke sårer noen. Så for... altså, det at folk er misunnet, det er som et kompliment. Det at folk kjøper mitt album, det er selvfølgelig som et kompliment. Det at folk har meg som forbilde, det er som et gode kompliment og som et ansvar, ikke minst. Jeg synes det virker som du har vært veldig flink til å holde fokus på det positive, da. At du har liksom holdt det på... Ja, men det er fordi det ikke har vært så mye negativt. Det er nok av folk som liker å holde fokus på det negative. Ja, så når jeg ikke kjenner til noe negativt, så er det ikke mitt. Jeg ser at fella ligger klar som vanlig, Alexander. Er det en sånn heldig forhold til du vil ha det nærmeste, ja? Er det tilfellig? Nei, det er... Jeg er virkelig vimsete hele veien, altså. Jeg skal prøve å komme fram. Jeg har glemt den flere ganger, og folk burde ikke lære meg en lekse. Og ikke hente den på meg, men folk er så snille her, da. Og de gangene jeg har glemt den, da får jeg den på døra, liksom. Da blir jeg nesten flau. Da blir jeg kjempetakknemlig, selvfølgelig, og så blir jeg litt flau. Du har jo opplevd guttedrømmen, det at du nå har hatt sammen ditt eget storband for juleturnéen din. Ja, det er jo... Jeg synes jula handler om å dele, da. Ikke bare om å få, på en måte. Jeg synes det er veldig viktig med å skape det fine lydbildet, da, når det kommer til jul. Og så er jeg så privilegiert at jeg har penger nok akkurat til å realisere den store drømmen. Så gøy! Og så får jeg liksom også den... Jeg synes ikke julen... Jeg synes ikke julen går sammen med sånne vanlige popsanger. Du må være litt varme, da. Så det må være litt substans. Og jeg selvfølgelig vil jeg som alle andre artister fortsette å gå på karrieren og gjøre bedre og bedre ting, men jeg vet at sånn større, altså jeg kommer aldri til å oppleve noe mer enormt enn å bli sett av 160 millioner mennesker, liksom. Nei, men altså, hva gjør du med en som person, da? Altså, hvordan var følelsen når du sto der og skjønte hva du skjønte egentlig? Når så mange mennesker fulgte med og du sto der? Ja, men altså, det er i etterkant at jeg er veldig glad for at det skjedde. Sånn at jeg skjønner hvor stort det var. Akkurat der og da var det bare en jobb. Da tenkte jeg, nei, folk har stemt meg fram, og de har stemt meg fram fordi jeg skal synge den sangen en gang til. Men når du er tilbake på Nesodden, hvordan er følelsen da? Altså, hva ser du det med verdens øyne kontra til? Det er deilig å ha et anker, liksom. Noen finner jo det i form av en dame. Jeg regner med at jeg også finner etter hvert mitt anker der, men nå har jeg ankere som er barndomstida, og jeg er veldig glad for at vi ikke har flyttet masse rundt, for at vi har hatt Nesodden som en base liksom alle årene. Det du gjør i Grand Prix med fiolin og så videre, det er jo... En ting er å synge bra, men når du er så virtuos... Ja, det var playback, da. Ja. Nei, men altså, tenk på om vi følger... Du må ikke være så beskjeden her, da. Det er jeg som spilte det, men det er regler. Det er litt, det skal være playback, ja, altså singback. Ja, men allikevel, da. Stemmen er ekte, og... Men fiolin, det har jeg spilt inn på fra før, da. Ja. Skal vi se.
Hva ville du bli da du var liten? Barnedrømmen var jo å bli rompilot. Åja, romfarer, altså rett opp i luftet. Ja, romfarer. Så det var jo aldri noen barnedrøm som gikk i oppfyllelse. Så jeg må liksom skuffe alle der da. Tok en liten annen vri da. Ja. Så det var det jeg ville bli da jeg var liten. Det er et bra spørsmål altså. Hva gjør du når du virkelig vil koble av? Det er én ting. TV-spill. Før pleide jeg å si TV-serier og filmer og sånn, og det bruker jeg masse tid på, men altså, TV-spill, da er det liksom en hel verden som du kan bare gå helt inn i. Et helt spesielt sted. Ålesund er en veldig, veldig spesiell by, fordi det er noen trolls over det. Ok. Fineste byen i... Det er der Fairytale ble til, da. Var det lagt Fairytale? Ja. Jeg gikk på loffen med fela på ryggen og banket på døra til folk og spurte om de ville ha meg som overnattingsgjest mot at jeg spilte konsert for dem. Oi! Ja, ja. Du ser, den er skikkelig... Ja, ja. Skikkelig gammeldags, ja. Ja, så gøy. Hvem er ditt gode forbilde? I Norge så er det vel Dennis Storhøy, okay, fordi han er så himla allsidig. Han er ikke sånn nisjeartist som alle andre nesten i Norge. Han er sånn som gjør, han prøver seg på alt, og prøver og feiler. Noen roller er dårligere enn andre, men han går 100% inn i det, og han er 100% menneske, og det er derfor alle elsker. Åh! Er det nødvendig å spørre deg, hvordan har draget vært da, som dame tenker oh, ja. Etter at du vant Grand Prix eller fikk stadig, så... Nei, altså, både det fine og det vonde ved det er at jenter, de fleste, jeg vil nesten si nesten alle, ser på meg nå som et trofé. Ja, nettopp. Så når du får, om en gang de får meg, så er det ikke så spennende lenger. Nei. Med en gang de ser at jeg faktisk er en kjærlig fyr som har lyst til å offre mye for en jente, ja. Det er ikke så gøy. Og jeg kan velge å klage på det, eller jeg kan velge å nyte det, ja. Altså, så jeg mener. Ja, men det, altså, den som vinner er jo den som lar seg bli lekt med. Ja. Hvem er egentlig Alexander Rybak? Kan få lov til å se hvem jeg er. Jeg vil si at jeg er en... forsøkskanin, okay. Som tråkker vei for andre, okay. Sånn at artistlivet i Norge skal bli litt mer spennende å leve i enn det er nå. Ja. Fordi nå er det jo gør kjedelig å være artist i Norge. Ok. Jeg skal ikke snakke om meg, men alle de gode artistene rundt meg da. Folk som jeg synes gjør bra håndverk. Didrik Soli Tangen, Marion Ravn, A1, Kurt Nilsen, liksom. At folk, dette er året hvor media skal jekke ned på dem. Det er visst kulere å være et band fra Bergen som bankerne gamle damer. Ja. Det er da det er cred, på en måte. Men, litt sånn dårlig. Men klassisk utdanning, nei, det vil vi ikke ha. Inn døra litt innenfor, så blir det sånn, ok. Nei. Beste ferieminne, kanskje den jula da jeg nesten ga opp. Det var nesten en sånn julefordeling, hvor jeg ga opp å få julestemning. Mm. Jeg skjønte ikke. Jeg prøvde alt. Jeg prøvde... Jeg tror det var for 4 år siden jeg prøvde å synge de riktige sangene. Jeg spiste mandariner og kvadrat i alle julefilmer. Men jeg fikk aldri julestemning og skjønte ikke hvorfor. På 24. desember da ga jeg opp. Ja. Men da skulle jeg spille en gudstjeneste på Nesodden. 2 gudstjenester, faktisk. Og så spilte jeg, etter å ha spilt på de to, da kom plutselig julestemningen. Og da skjønte jeg at jula, det handlet om å gi, da, og dele. Mm. Og da fikk jeg julestemning, så det var veldig sånn... Det er min julehistorie. Mitt første kyss, ja. Det er faktisk en jente som er med meg i bandet. Ok. Ja. Så back to the beginning? Ja, back to basics. Uten at vi skal gå videre på det. Ja. Faktisk. Ja. Nei, mitt første kyss er en som heter Maria. Stil. Skal vi se. Blant dine håndplukkede musikere, altså, for denne anledningen. Ja. Okay. Ja, men det er ikke derfor jeg håndplukker. Altså, sånn som Jens Petter Antonsen, ikke sant? Han har ikke kysset med han. Men til en del så er han broren til Ole Edvard Antonsen. Ja. Hvordan er det liksom...
Får du like mye oppmerksomhet på gata? Sånn? Veldig deilig å få hjelp med å bære ting, merker jeg. Jeg er litt lei av å bære fire ting alene. Ja, ja, selvfølgelig. Folk i Norge kan være lei meg, ikke sant? Ja. Det tar jeg forbehold om. Så derfor er det veldig deilig av og til å komme til land hvor jeg ikke har vært på lenge, eller kanskje aldri har vært. Fordi da husker jeg plutselig, wow, jeg er jo verdensstjerne. Ja, men det er lov. Jeg la meg selv å si det, liksom. Ja, fordi det er jo det det er. Frankrike, vi hadde vært i Paris nå, ikke akkurat. Altså, hadde folk sett deg da? Nei, akkurat, altså Frankrike og Tyskland, der var det, begge landene var det 5% som så på Eurovision. Ok. Ja. Så det er ikke så stort som de, altså jeg var på førsteplass på singellista der, men jeg sa med en gang til management at der satser vi ikke, fordi det er en helt annen kultur. Jeg er dritheldig som har Skandinavia og Østeuropa, og Hellas og Tyrkia og alle de landene der. Men jeg lurer på, når du først nevner det, fordi du har vært med til mye avgjørelse, både folk til mer og mer managing, og så musikk du styrer kjappa, du styrer kjappa når det kommer til hele bandene som du har håndplukket. Ja. Og sånn er egentlig det vært for deg? Det er folk rynker litt på nesa når du får høre at jeg er økonomisk ansvarlig, og at jeg er produsent for et show for flere millioner. Men så ser de showet og tenker, ja, ok, han vet hva han gjør. Så jeg er fornøyd. Så, og nå er det bitte få timer. Før det er konsert, så er det Swinging Home for Christmas, så vidt. Ja, nå er det rett og slett Swinging Home for Christmas. Hjem til jul for svingene, på norsk. Ja, det er altså uten en mann på julten igjen din, så det passer bra. Hyggelig, og velkommen tilbake til landet. Lykke til, så snakkes vi. Herlig. Swinging Home for Christmas. Det er bra. Vi ses neste uke, og da blir det portrett med nok et spennende menneske fra ditt nærområde. Ha det!